Hallo igjen. Da skal jeg ta litt mer detaljer om sektordiagram her i Rekneark, i Excel. Og hvordan du kan få med det du skal ha, og så ikke få med det du ikke skal ha. Og så litt sånn praktiske tips og triks til å få det best mulig. For det er ganske viktig, og vær litt nøyen på å få det finest mulig og best mulig. Det er tross alt det som er hele poenget med å lage et diagram. Det skal være oversiktlig og tydelig og fint. Nå har jeg laget her, altså hvordan jeg gjorde det, det viste jeg i forrige video, så det håper jeg fikk med der. Da merket jeg hele frekvenstabellen, inkludert overskriftene der, og så sett inn sektordiagram. Så da fikk jeg denne der, overskriften av frekvensene, som automatisk tittel der. Den kan jeg endre på. Hvis jeg klikker en gang inne på diagrammet her, ikke dobbeltklikk, bare en gang, da får jeg opp en annen type meny her oppe. Så der er den vanlige. Men klikker en gang inn på her, får jeg litt sånn diagramverktøy. På oppsett her bør du ta en tur innom. Her kan du legge en diagramtittel hvis det ikke er fra før. Nå er det fra før, så da kan jeg egentlig bare klikke på den tittelen og skrive noe nytt hvis jeg vil det. Sånn, og endre titelen på den måten. Her ser du aksetitler, den er ikke mulig å velge nå fordi det er et sektordiagram. Her er ingen akse. Men sektordiagram, da må du ha med aksetitler i tillegg. Forklaring kan du redigere litt her. Det er nå disse her til høyre her, som viser hver av kategoriene er den og den fargen. Så hvor hen den skal plasseres, høyre og venstre over den der, og litt sånn hvordan den skal se ut, det kan du prøve deg litt frem med her, hvis du vil det. Dataetiketter, det skal vi snakke litt om nå. Nå er det ingen, men en dataetikett, det er en liten sånn merkelapp, en etikett som du henger på for å vise et eller annet. Hvis jeg nå velger for eksempel, innenfor slutten, da kommer disse dataetikettene inn i sektoren her. Og det er disse tallene her, frekvensene til hver sektor. Så da viser du i tillegg til at folk kan se hvor stor sektoren er, så står tall der i tillegg. Og det kan være greit. Men det er ikke sikkert at du vil ha med bare tallet, kanskje du vil ha med andre ting i stedet. Da klikker vi en gang på selve diagrammet her. Og hvis jeg da klikker på en av etikettene, da blir de merket, ser du. Så da er det de som jeg har valgt. Hvis du høyre klikker nå, sånn, og så velger formater dataetiketter. Formater, det blir å endre eller jobbe med. Velger den, da får du opp en meny her. Og så er det ulike alternativer. Hvor hen de skal plasseres, det regner. Midtstilt, da er det midt inni. Innenfor, utenfor. Her, da står det utenfor sektoren. Det kan være greit hvis det er litt liten plass inni. Og her oppe velger du hva etiketten skal bestå av. Nå er det haket for verdi, og det er noe av de talene som er der. Så jeg tar vekk den, så er det ingenting. Prosent går an å ta med. Sånn, og det blir det som er relativ frekvens. Altså, den oransje for eksempel, den utgjør 18% av hele totalen. Så det blir relativ frekvens oppgitt i prosent. Det kan hende det er greit å ha med av til. Kategorinavn kan være veldig greit. Det er det samme som står her borte til høyre. Hva representerer hver enkelt sektor her? Og da ser du at det blir veldig smør på flesk og unødvendig å ha med det to plasser. Nå har jeg med både rundt der og i forklaringen til høyre her. Så hvis jeg vil ha det med rundt og plassere det på hver enkelt sektor, så kan jeg bare slette hele denne der. Trenger ikke begge deler. Og gå inn igjen på formatert dataetiketter der som jeg var. Serienavn kan du haka på. Det var noe overskrift her i tabellen da, tal elever. Men det blir litt unødvendig å ha med det på hver enkelt rom, så den tar jeg ikke med. Så kan du ha med flere da hvis du vil. Både kategorinavnene her, og tale og prosent og alt mulig annet. Men
Og spesielt hvis du tar deg inn i sånn, så ser du det blir rotete, trangt og et dårlig diagram. Så her må du prøve det litt fram, og så må du tenke praktisk og fornuftig. Diagrammet ditt skal vise så tydelig som mulig det du vil vise. Så her ble det litt for mye. Og så tar jeg vekk noe av det i alle fall. Og så plasserer jeg det utenfor. Hvis du tar beste tilpassing der, så blir det litt automatisk. Da ser du den sektoren som er veldig liten, der var ikke plass, så da blir det plassert utenfor. Men jeg tror jeg tar alle utenfor på den måten der. Sånn, det er ikke sikkert du trenger mer enn det. Hvis du får en oppgave å lage diagram sånn og sånn, så kan endre det står spesielt du skal ha med de og de type etiketten og sånn. Da må du gjøre det. Hvis ikke, bruk sunn fornuft. Yes, lykke til!